Hei, jeg heter Jan Oddvar Skisland, jeg er ordfører i Kristiansand. Jeg prøver å sykle til jobb så ofte jeg kan. Nå er jeg klar til å komme på jobb. Du må gjerne få være med meg på turen ned. Da er jeg fremme på jobb. Har hatt en utrolig fin start på dagen med disse minutterne på vei til jobb. Jeg kjører grønt. Jeg oppfordrer alle andre til også å benytte anledningen til det.